victorious. Se hva han kommer ut på ytter der av Bergseng. Men det Valle som har føringa. Bergseng her og han der over der. Og så det Dalen siden av forbi Tandberg. Så kommer Sanderhaugen og Seter. Det Valle på rekordet her. Nå på rekordet, så det Seter. Han drar det lengste strål og kommer seg inn i alt her. Hvor her da? Hva kan Seter begynne å gjøre? Jeg tror det kanskje det var en liten sjokktrekk. Jeg fra Seter. Koppa seg inn. Det tror jeg vel at han gjør hvis det ikke får noen problemer. Amund Valle da. Ja, skal vi se, det en boblefart bak i tetet der. Tandberg, Sanderhaugen, side om side. Ja. Men så det Tandberg som har innersporet der. Men du, jeg vil ikke avskrive om Bergseng. Ja, Tandberg går inn. Skart her og holder inn Sæter her nå. Det blir veldig bra i utgangen. Da kommer Sæter, men det blir vel Tandberg som får det ta der. Ja, det blir det. Går ut foran Sæter. Hvor gjør det? Flere snøringer. Ja.